And now I'm going to be doing a Norwegian poem. Jeg ser av Sigbjørn Obstfelder. Av Sigbjørn Vjøpsverjud. Jeg ser på de velkledde herrer. Jeg ser på de smilende damer. Jeg ser på de smilende daler. Jeg ser på de lutende hester. Jeg ser på de lutende hester. Hvor de gråblå skyer blir tunge. Jeg ser. Jeg er visst kommet på feil flode. Jeg er visst for her kommet på feil flode. Her er så underlig. Jeg er så ublivlig.